Kommer det en bil her nå? Ah, det er Sviger. Svigerfaren til, til Terje, da, han som har loven. Så han der med og eier liksom, hele jordet. Da. Ja, her er det egentlig poteter, da, men de er jo liksom... Jeg glemte å ta opp de, da. Så her, her er det egentlig gulrot. Det har gått skikkelig skjeis i fjor, fordi jeg ikke rakk å... Og så pleier jeg å ha poteter her. Det er en stund til det kommer, da. Nå våkna babyen. Tror du han hører det? Så går det før. Ja, så vi flyttet hit i november 2017. Og da, da skulle jeg få mitt første barn, og så leide vi til dyrepris i Oslo. Så var det sånn, nå vil jeg ut av byen, nå vil jeg bare være på landet. Det å bare reise vekk fra byen har alltid vært sånn eventyrfølelse. Og bare sånn, wow. Men jeg har aldri tenkt at jeg kunne gjøre det selv. Og så har jeg sett mye på Finn og bare drømt om et sted. Så da var det sånn komboen av at vi kunne leve mye tryggere økonomisk, og ha studio, og være bare sammen mer, og være masse ute på tur, for da blir man jo glad. Jeg tenkte at det her er løsningen. Og så har jeg bygd et dokkehus, eller lekehus da, til datteren min. Så kan man liksom, tanken er at man skal leke i butikk her, så kan man på en måte stå inni her, og så kan man sånn selge ting, tror jeg. Det er veldig koselig, og så har jeg fått... Vært på sånn bruktbutikk og fått tak i sånne bokser. Og så her er drivhuset mitt. Det er skikkelig størselig her inne nå. Vi må komme tilbake til sommeren. Altså, jeg tror kanskje alle tekstene på skiva har jeg skjønt at det handler litt om hvem er jeg? Og, ja, for nå er livet her, ikke sant? Ja, okay, så da skal jeg liksom være den personen som gjør det. Men så henger på en måte byen litt igjen og alt som har vært greia mi før, da, med å være liksom på ballen og treffe de, og liksom, og drive musikk og omgås med vennene mine som driver med musikk. Kanskje savne det å være ung og fri, og plutselig ble det veldig mye voksen og ansvar, og ikke sant, eie et hus, og ha barn, og også det der å liksom tvile ganske mye på hva er det man driver med her i verden, da. Nå har jeg jo holdt på med de sangene så lenge, og det er jo ikke noe konkret, og det er ikke noe sånn at du får noe betalt for det, og du bare går og lager de sangene og lurer på om det hele tatt skal du lage plate, er det liksom liv laget, og alt er så veldig sånn usikkert hele tiden, da. Og når man har kontrollbehov, så blir jo det... Det blir jo det ganske rar kombo. Hvorfor driver jeg med det her? Ja. Det er ganske sprøtt å tenke på at man liksom eier et sted. Jeg tenkte alltid at de som bodde i hus, det var sånne rike folk. Hei, Terje! Hei! Oi! Shit, det er jo så fine planker, jo. Det er fordi jeg har revet hele. Men så rått, da. Skal dere bygge sånn greie her? Herregud, det her er jo dritbra, da. Jeg er endelig ferdig med skiva, vet du. Så nå skal jeg liksom promotere den, så nå driver jeg å filme litt i studio og bare rundt så fint det er her og sånn. Og så blir det... Ja, det er veldig bra. Det er veldig bra med skuffen på naboen. Åh, det lukter så godt av sånn... Hva er det der? Bensin? Diesel? Er det lov å si? Det var en sånn der båt. Ferie, da var jeg liten.